Anniken! Anniken! Den store dagen er her! Lønningsdagen! Endelig skal jeg få se hvor mye jeg har tjent i sommer. Det har ikke kommet inn noen penger på kontoen min. Det var rart. Ja, men her i fornøyelsesparken så får vi jo lønn fra Lykkebanken, Leo. Se, jeg var nettopp og hentet min. Lykkebanken? Ja, det er parkens egne penger. Og de funker på alle attraksjonene i hele Lykkeland. Du tuller, ikke sant? Tenk på så mange morsomme ting vi kan gjøre her i Lykkeland, Leo. Anniken, hele poenget med å jobbe her var jo at jeg skulle spare til BSU-kontoen min. Nei, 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 nei! Hva i helvete er det som er galt med dette stedet egentlig? Hvordan kan sjefen slippe unna med å behandle oss på denne måten? Anniken, vi har blitt utnyttet, og det er ikke bare oss. Hvor enn jeg ser rundt meg her i parken, så er det bare misfornøyelse. Gutten har rett. Det kreves at man skal slikke alle gjestene rett opp i rumpehullet. Og selv det er ikke bra nok. Hver dag er det sant helvete. Jeg var ferdig utdannet fra teaterhøyskolen, hadde store ambisjoner om å spille Hamlet og Peer Gynt, men på grunn av en dårlig kontrakt har jeg blitt fanget her for resten av livet, som den usle kapitalistiske piraten Svartbart. Noen som vil ha en brødrister? Faen! Og hva med de stakkars dyrene? Det er helt forferdelig hvordan de blir behandlet her. Ja, ja, og sånn ting. En dag så kom jeg for sent på jobb, og da kastet sjefen kokende vann i ansiktet mitt. Og nå er jeg halvt blind og brannskadet for livet. Og det er ikke greit, altså. Men hva skal vi gjøre da, Leo? Vi skal stå sammen. Ja. Og vi skal ordne opp i alt som er galt med denne drittparken. Ja. Og jeg vet nøyaktig hvor vi skal begynne. Nå er dere endelig fri, tapirer. Vi slipper dem her. Sånn. Ser dere? Vi kan skape ekte forandring her, så lenge vi står sammen! Ja! Leo, jeg elsker deg. Jeg elsker deg også, Anniken. Leo! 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 Hvem er ansvarlig for dette her? Det var de, sjef. Hva faen, Leo?